Da er det forberedelser til høstens jakt. Da må vi drive litt skytetrening. Så i dag skal vi skyte på lærduer. Og en fin måte å trene litt på jaktskudd, det er å stå og kaste opp duer selv og skyte på dem. For da må man tvinge seg selv til å skyte litt kjapt, og så er det skikkelig moro. Og en viktig ting da, det er å putte i ørepropper. Begynner vi med en og en due, og det er jo forskjellige måter å kaste duene på. Det går an å begynne å... En annen måte å lære seg å skyte litt kjapt på, det er jo å kaste duer bak hodet sånn som det her, og ta dem. Så kan man... Sånn er det der. For da må du på en måte kaste deg rundt og kaste opp og få dua på kornet. Vi prøver med tre duer her. Da må du være litt kjapp. Det går det også.